likere som deg, du. Tra-la-la-la-la-la. Nei, nå er det kveld, så da kommer dere hjem nå. Det er alt for sent å være ute. Uff, nå som vi hadde det så gøy. God kveld. Jeg hører at du nettopp har skilt 2 kamphaner bort på Tuhaug. Ja, det var et felende sparskatak, men jeg fikk heldigvis hjelp til å skille dem. Ja, det kan nok gå litt varmt for seg nå under sildafiske. Nei, jeg får komme meg og gå og tenne lyktene før det blir for mørkt på kvelden. De der mange år tilbake ved Sunne, når vinteren var kald og lang. De hadde ikke elektrisk engang. Så skrev de seg i svarte natter, da de måtte opp og slippe katter. Først brukte de støpte lys og talg, både til him og bruk og salg. Så fikk de noe de kalte kåla, den hang på veggen med talg i skåla. Den lyste på veggen og litt omkring, men helt borti kroken rakk ingenting. Men hvordan fikk de da alt arbeidet gjort? I mørke kvelder med smått og stort. Og når vi ble by med gater og hus, da nytta det lite med kollelys. Da kom parafilen på TV og by. Da var det så verre ble lys og ny. Den lyste og feila stor og stor. I bordet med ungene, far og mor. Men om kvelden i kålmørke gater da, de kunne ikke parafilen forstå, og ungene måtte vel holde seg inne. Nei, der kom det lykter på høye stenger, du slapp inn og fumla i mørke lenger. Hver kveld kom en vaktmann og tente deg, det lyste så fint i hver i deg, så ungene trygt kunne leke seg. Hvor de gamle tider var triste, godt for folk at de ikke visste om alt som senere kom til vår by. Elektrisk strøm til tråder mot sky, elektrisk strøm til varme og nytte. Og nei, vi ville nok ikke bytte, men de som levde i gamle dag, med glede for alt det gode vi har. Takk, Pik! Klokken er slagen 8, vinden er nordlig og det er litt regn, alt er vel. Nå, Malena, du sliter tungt med vattnet, ser jeg. Det er en lang vei å gå for deg. Å ja, det er et slit. Og du har hørt noe fra Ole i Amerika da? Jeg hadde et brev etter jul, studerer en stund siden. Det er vel så, men jeg får se til å komme meg hjem og få meg noe søvn. Jeg vil lite av det i det siste. Lang rekke går, lang rekke, det var en jævla rekke. Sitt ned. Armene i stilling. Denne timen har vi geografi. Dere har vel lest godt på lekser til i dag? Vi var kommet til Afrika nå. Hva er Afrika? Er det et land, eller hva? Hva? En verdensdel. Riktig. Og i en verdensdel er det mange land. Hvor mange verdensdeler har vi, Ola? 6. Jaså du, kan du regne det opp? Europa, Afrika, Asia, Australia, Amerika og England. Er England en verdensdel? Nei, men England ligger visst i Afrika.
maken til toskaskap. Hva mener dere andre? Nei, dette går ikke. Vi får slutte her og ta samme lekser om igjen. Forresten, hvor er Olav i dag? Olav kunne ikke komme på skolen, for skolen er skomakeren. Ja vel, nå kan dere regne hvis jeg har første klasse leselekser. Hør nå etter. En kjøpmann hadde kjøpt 14 snes egg. Da han skulle selge dem, var en 7-del av den råtne. Hvor mange egg var friske? Nå, sett i gang. Siri, du kan begynne å lese. Siger Å, siger S, siger E, siger Åse. Siger S, siger E, siger R, siger ser. Siger S, siger O, siger L, siger sol. Å, det er så vanskelig å lese. Men dette gikk jo riktig bra. Så det er din tur til å lese, Petter. Jeg fikk ikke tid til å lese på lekser, og jeg måtte være med og ta poteter. Og far min sier at jeg ikke trenger å gå på skolen, for jeg skal bli fisker og rike. Hørt sånn tøys. Da hadde du trengt å få smake av mester Erik. Jeg skal i alle fall tale med far din. Nå kan dere andre også ta opp lesebøkene. Har du på lekser, Bertha? Kranje, skule, til stallen og stelje esten. Nei og nei, har du ikke lest? Men du da, Ragnar Gudla, barnet mitt, kan du lese? Tonje skulle til stallen og stelle hesten. Hun møtte en hund, ble redd og sprang hjem. Det var fint. Du kan jo alltid lekse de. Bernhard, videre. Da jeg kom hjem, fortalte hun dette som Olav, så kastet hun Tonje. Ja vel, nå er timen slutt. Vi går stille ut. Reis opp. Vær så god. Anna Malena i grønnmalerhus,
Solid og rimelig. Nydelig bildeaksesak. 12 skilling for primakunst. Det er bare for ramma. Bilder for dere helt gratis. Kom og se. Gratis? Ja, hvis du tar bilde til rammen, så har de gjerne gratis. Å nei, den går nok ikke, madam. Men jeg kan slå av 2 skilling bare for dere. Herlige ferske honningkaker med masse sukkat, søte bonbommer, hiv og lager marsipan. Heidi der, skal du ikke ha noe søtt med hjem til kjæresten? Jeg har ikke noe kjæreste. Bare vent når jentene får høre at dere har lommene fulle av bonbommer, så ordner seg nok med en kjæreste, skal dere se. Ost og smør fra Skjold, ferske lefser, nylagte egg, landets beste prim. Fin gammelost, kom og smak. Ikke tale om jeg kom hit fra Lillesund. Gammelost lukter de har kjent hele veien. Pass på sånn ikke kryper vekk fra deg. Men hos nesten så lever du ikke deg. Så da kom de vekk til rampingen. Heidi, jomfru. Skal det ikke være en forgylte brystnål? Ekte gull. Det var 7 skilling. Kom og se. Nydelige pyntesaker. Se på de smaragdene. Flotte, ikke sant? En sånn sjanse får dere aldri igjen. Kan vi ta det en gang til med det at det var veldig svakt? Heidi, jomfru. Hva gjør jeg? Heidi, jomfru. Skal det ikke være en forgylte brystnål? Ekte gull. Bare 7 skilling. Kom og se. Nydelige pyntesaker. Men de er da ikke ekte, disse. Ekte forgyllelse. Men alle tror det er ekte gull. Se på de smaragdene. Flotte, ikke sant? En sånn sjanse får dere aldri igjen. Kom og se! Verdens fineste forestilling i Blekksmellens hus. Kun få billetter igjen. 5 skilling for å se på verdens tykkeste dame. Eller om de vil, slangemannen Don Sablo. En sensasjon, mine damer og karer. Verdens sterkeste mann løfter en hel hest med bare tennene. Vi har også lappesirkus. Jeg slår av til 4 skilling. Vi begynner med en liten stand. Veronica, hvis du går rett foran. Sånn, der er det kjempelyset, sant? Du steller rett foran der, ok? Bra. Vanter og strømper, beste sort, himaspunne garn, himastrykka klær, varme ullsjal, gode forgifter. Kjøp en til madammen, så blir det som et nytt menneske å være i hus med. Takk, men min hustru bruker ikke ullklær. Hun ser de klør slik. Å nei du, det er nok ikke ulla som klør. Kanskje det er noen levende skrip som har slått seg ned i ulla. Det er nok det som klør. Kom og kjøp flotte vanter, sokker og sjal. Helger og stamper, gode og romslige. Nå kan dere være enkle på en gang. Spar på det varmvattnet. Kom igjen, det var 900 til jul. Så jula var det tidlig i år. Det er godt med alt som gjort. Prima badestamper, kom og kjøp. Hei du, skal jeg ta og bære sekken ned i losementet for deg? Ja, gjerne det du. Jeg skal jo skjære så gamle mannen Jørgensen i Møllerveien. Hva
Fremdeles noen igjen, helt fri for røst. Øksaskaft og rottefeller, direkte fra Rotterdam. Garantert sikre, jeg fanger 18 rotter for en uke. 3 silver stykket. 3 skilling for ei rotte, det var jammen dyrt. Jeg kan skaffe de helt gratis, jeg. Skal det være en kopp gloet kaffe med kandesukker? Ja, det skal smake. Bedre kaffe får dere ikke i hele Brasilien. Nei, så fall ikke varmere. Bare noen få gullringer igjen. Benytt tida, kjøp meg. Fri med kvalitet. Ullklær er det beste for gikta. Det er kaldt ennå. Kom og se på koftene mine. Kjøp stamper, sterke og tette. Betasuppe her, syltepølse fra Skjold. Hvor er det blitt av klokka mi? Noen må stjåle nå. Er det noen bypakk på disse prikkedagene? Pass dere guttelever, ellers skal jeg ta og brette dere sammen og treffe dere. Dere som har vært oppe i lommene mine, kanskje. Pass deg selv under en bondeknoll. Du får lete etter klokka di innenfor vi var med den så finner du både klokka og natten. Har du fått sett noe i dag? Kan ikke klage. Ja, vet du hva? Kan jeg bare stå helt i ro litt? Det var kjempeflott. Jeg vet at tiden går fort, og bussen går ganske snart. Jeg har bare lyst til å si bitte litt nå. Sitt ned litt. Sett dere ned. Og en annen ting jeg har lyst til å skryte av, det er oppførselen her nede. Han som driver her, han kom opp og så sa han, skal si de er rolige. Du skulle si det.